Hilde Nygaard i Kongsvinger kommune, du har samlet en rundt 40-tals personer til Framtidsverkstedet i dag. Hva er målsetningen med denne dagen? Målsetningen er at vi ønsker å ha flere med oss nå når vi skal lage ulike konsepter for utvikling av Kongsvinger by. Så ønsker vi å få innspill fra flere som kan være med og mene noen ting om hvordan vi skal utvikle byen her. Sånn at ikke vi gjør det her til et arbeid bare internt i rådhuset og med veivesenet, men at flere har muligheten til å være med i en tidlig fase. Og det er jo snakk alltid om gjennomføringskraft. Hva er prosessen videre, og hva er målet dere ønsker å komme ut med? Altså, det her er en prosess der vi skal måle å komme og lande en langsiktig strategi, Kongsvinger 2050, som også skal ha en handlingsplan der kommunen og veivesenet og fylket og byen vår forplikter seg til å gjennomføre ting gjennom til den planen. Og så ønsker vi jo at vi skal ha med oss eiendomsbesittere som også ser retninger på utviklingen av byen, at innbyggerne også ser retninger på utviklingen av byen, som også påvirker kanskje holdninger og hvordan vi oppfører oss og hvordan vi tar byen i bruk. Flott, takk skal du ha. Vi er på Framtidsverkstedet når det gjelder utvikling av Kongsvinger og Kongsvinger 2050. Og Vegard Herling, et av de punktene som ble tatt opp nå nettopp, det er skoleutdanning. Din kommentar til det? Ja, vi er jo fornøyde med å være på agendaen igjen selvfølgelig. Og det er ikke bare for vår egen del, det er jo for Kongsvingers del. Det snakkes jo ofte om at man ønsker mer liv i sentrum, og det er klart alderssammensetningen i byen her er en av faktorene til at vi mangler noe. Vi mangler folk mellom 25 og 30, eller 20 og 30 hvis man kan si det sånn. Så vi håper at det blir en satsing på høyere utdanning fremover. Du, din forventning til denne prosessen som Kongsvinger kommune kjører nå? Ja, det synes jeg var vanskelig å svare på. Jeg håper at det skal bli et strukturert, godt dokument som er basert på en del fakta og ikke synsing om hva det er som funker og ikke funker i byer. Og hva tror du om gjennomføringskraften? Nei, jeg har tro på det som skjer her. Jeg synes det er en positiv driv i regionen for tiden, så jeg tror at så lenge man har gode prosesser nå, så tror jeg gjennomføringsevnen er der. Takk skal du ha. Karl-Erik Rimfelt, du har vært på Framtidsverksted i Kongsvinger kommune i dag i forhold til byplanen når det gjelder Kongsvinger 2050. Hvordan synes du dagen har vært? Jeg synes det har vært en inspirerende dag. Spennende, mange tanker og ideer, og en by som har mange muligheter. Og noe av oppgavene går jo på å finne ut hvordan man skal utvikle Kongsvinger. Hvilke tanker gjør du deg knyttet til det? Vel, det har vært mange innfallsvinkler her i dag, og mange gode ideer. Det er klart vi er avhengige av å skape vekst og utvikling for å vokse for flere innbyggere. Og arbeidsplasser er viktig å skape. Mange tanker her er tiltak som kan føre til den slags. Men det er klart, det er ikke alt som har kommet frem på sånne samlinger som lar seg realisere på et blunk, og det vil ta mange tid, det er kanskje derfor også heter 2050, så det er morsomt å være med på sånn type arbeid. Tenker du at denne prosessen kan konkretiseres, at det vil komme, hva skal jeg si, realiserbare utviklingsprosjekter da, ut av denne prosessen? Definitivt, det må være målet. At vi klarer å finne noe felles å satse rundt, noe som vil gjøre byen bedre og som vil utvikle en riktig retning for fremtiden. Så her sitter det mange beslutningstagere rundt omkring fra forskjellige, fra fylkeskommunen, veivesenet, kommunen og mange politikere. Det er de som bestemmer, så det er artig å kunne samle folk på så mange på et sted da, for å tenke høyt. Flott, takk skal du ha. Takk. Da står jeg her med Jenny og Live, som har vært med på Framtidsverksted i Kongsvinger i dag. Jenny, hva tenker du om dagen? Det var gøy, det var veldig nytt og spennende. Liksom, jeg har ikke vært med på sånne møter med byplanlegging eller noe sånt før, så det var ganske nytt. Ja, og Live, hva tenker du? Vel, jeg tenker at det ga oss et mer konkret og nytt syn på hva slags muligheter byen har til å utvikle seg, og hva som bør og kan forbedres. Ja, og hva synes dere blir viktig nå? Nå skal vi tenke frem til 2050. Det er ganske langt frem i tid. Hvilke tanker gjør dere om hva som blir viktig for å utvikle Kongsvinger, Jenny? At det er trygt, egentlig. At det er sosialt, at folk kan møtes et sted og møte nye folk. At
sånne steder da, hvor du kan møte folk og at skoleveier trygge, egentlig veldig viktig for meg da. Ja. Og Live, hva tenker du blir viktig fremover? Vel, jeg tenker at det blir viktig å få flere arbeidsplasser og flere boliger, sånn at det en mulighet for å få befolkningsvekst her. Og at å få forminska trafikk i byen og ty mer til kollektive tilbud eller å gå og sykle. Ja, kjempefint. Tusen takk skal dere ha. Hva sa du, Jenny? Flere unge folk. Flere unge folk. Det en god oppfordring. Da sier jeg takk til dere.